regnfylt Ålesund I dag. Det mange tomme seter her. Der vi I gang. Ålesund med avsparket fra høyre mot venstre. Sten Grytebust som banker den opp fra start. Følger frem og tilbake I start. Fra start. Her kommer Ålesund igjen. Kristensen går og går og går. Litt for mye fra Bjørn Martin Kristensen ofte. Det det tiende strake bortetap. De har tatt alle sine poeng her hjemme I år, Ålesund. Her Lehne Olsen. Den grei for Grytebust. Så kan Lillestrøm kontre. Skogvold setter fart på. Det må jo være kampens første gule kort før det spilt 8 minutter. Her ser vi litt av utfordringen til Simen Haram av Christian Jonsen. Amidou, som han bare kalles. Ja, det styrker ikke akkurat sjansen til Ålesund for å få 3 poeng med Fellmann ut her. Lime bak der. Diop og Haram ikke spilt som stoppere sammen før. Helt ny konstellasjon I stopperduoen der. Lehne Olsen heter det mot mål! Han skårer! Thomas Lehne Olsen! Lillestrøm I ledelsen I Ålesund etter et meget pent hodestøt fra Lillestrøms toppskårer av de som her nå. De har kjørt på fra start her, Lillestrøm. Der skulle nok gjerne David Fellmann vært og renska unna, men han har gått ut. Da sitter ikke relasjonen helt bak der I Ålesunds defensive spill, innenfra Tønnesen der. Et perfekt innlegg fra Tønnesen, og så det jo høy, høy klasse over den headingen fra Thomas Lehne Olsen. Sten Grytebust aldri sluppet inn så mange mål per snitt I en Eliteserie-sesong som nå. Her Lehne Olsen, det kan bli mer for Lillestrøm. Grytebust med en god redning. Ibrahim Ai, og surrer bort den. Det kan bli skummelt. Det her bra fra Ålesund. Ødemarksbakken inn I 16 meter, hardt tilbake. Der må det bli utligning, men det en kjempeblokkering. Står bra etter her, Ålesund. Ødemarksbakken skyter. Bra redning av Christiansen. Lillestrøm sterke gjenvendinger her. Hjermen Åsen tilbake til Rogers. Skal du fire av da, Rogers? Hadde vært en drømmedebut, og det ikke langt utenfor det fra Sam Rogers. Så langt amerikaneren. Han ble hentet fra Rosenborg på deadline day. En A-landskamp for USA tidligere I år. Fysisk overleggende der. Karlsbakk til Ramsland. Fire Ramsland, teiler med seg Melland. Han skyter. Og lener opp I corner. Det bra orientert av Håkon Hammer. Masse plass motsatt for Kristensen. Frøysa kommer rundt. Kristensen prøver skuddet, og den blåses over. I løp samtidig, og da det litt ubehagelig å være Lillestrøm-forsvarer. De absolutt ikke for... Der det pause I Ålesund. Her kampens eneste målskårer, Thomas Lehne Olsen. Slapp det mer og mer med inn etter hvert I kampen, og de hadde store muligheter til å score Ålesund. Men som så ofte før den sesongen, ineffektive. De oransje her. Store konteringsrom for Ålesund. De kan komme... Det blir 3-4. Rister altså Gabrielsen her, Karlsbakk. Da kan det bli 3-3. Kristensen, han bra fart. Karlsbakk med foran, men det en genial passning mot Ødemarksbakken som holdes. Så ender det opp I corner. Inn igjen fra Diop her. Ramsland helt alene, og så skyter han over. Men det ikke langt over fra Ramsland. En fin mulighet. Tvervene som I glansdagene der, Martin Ramsland. Sendte jo start til Eliteserien for 4 år siden med 3 mål. Akkurat her I disse situasjonene han ikke på sitt beste, Kristensen. Men han får kranglet med seg. Da kan han gå hele veien. Lur passning ut til venstre her. Ødemarksbakken med redning av Kristiansen.
her I dag. Svake avslutninger og en god Lillestrøm-keeper gjør at det fortsatt bare står 0-1. Og faktisk så fint ute der. Christiansen. Fint fra Melland til Hammer. Sitter det bra for Aalesund. Frøysa kan slå inn. Gjør det også. Der da for Aalesund. Karlsbakk og så flink I stedet I mål for Kristensen. Og det jo så fortjent at de endelig skårer. Aalesund. Strålende kombinasjoner her mellom Hammer og Melland. Så det Frøysa inn I feltet. En hel bom der, men det gjør ikke noe. For Kristensen riktig plassert. Ødemarksbakken som har skutt mye, men ikke klart å score. Så får han heller en målgivende passing, selv om det nok ikke var meningen. Hvis det blir scoring, så kan jo den annulleres etterpå. Men spillet går videre her. Så går han over ende, men ikke noen straffespark denne gangen heller. Tredje målet hans I Eliteserien denne sesongen. De vil ha mer, Olsen. De må ha mer, for de ligger sist. Lars-Arne Nilsen snakket mye om å få satt et lag da han var her. Følte ikke at han fikk til det. Her Ibrahimai på vei gjennom. Ibrahimai holdes. Målet åpen. Thompson kan skyte, men rett I blokka. Ah, det var en stor Lillestrøm-sjanse. Og så det Garnos, men Grytebust når den. Ekkel retningsforandring, men bra lest av keeperen. Vi har litt strekk I Aalesund-laget. Defensivt også. De må... Kjører på litt fremover hvis vi skal ha på tre poeng her. Ramsland prøver et skudd. Det bra forsøk. Redder den Kristiansen. Kristensen på returen. Men det jo helt ut I stolpen her. Det så ikke godt ut. Mye som skjedde på en gang her. Så Kristensen ut av balanse. Og så på bakerse der. Ramsland fulgte på. Så det litt mer sånn halvhjertet det presset til Lillestrøm I første omgang. Så sprintet det opp I press. Klart å vinne de ballene. Og vanskelig å være Aalesund-spiller. Det en kamp de har skapt klart nok til å vinne. Men de må passe seg for her alene Olsen! Og han skyter rett på Grytebust. Det var rett og slett litt for fort her for Lillestrøm-gutta. Ramsland kan skyte og skyter utenfor. Vanvittig mulighet for Ramsland. For ikke mange dansker hadde det vært så mange spillere fra ett land I Eliteserien en sesong. Tobias Klissner, en av danskene på lån fra Randers. Spiller de hatt dialog med lenge. Sidig type. Fysisk sterk, stor løpskraft. Se om han kan bidra med noe. Siste 3,5 minutter her, pluss overtid. Lebernoff her. Popper denne inn. Det ville vært typisk med Lillestrøm en sen scoring. Her Ramsland. Nå kan de komme 3-3, Aalesund. Setter opp av tanga med en fin passning. Han har sprutt I beina. Avslutningen den jo utrolig svak og puslete fra Isak av tanga. Olsen inne her mot Lehne Olsen. Det en kjemperedning av Grytebust. Ah, for en vanvittig sjanse for Lehne Olsen. Og så det Vebjørn Hoff. Den går utenfor. Se på den muligheten her for Lehne Olsen. Fint gjort her av Vebjørn Hoff. Masse rom motsatt. Det ser Ibrahimai føre på. Så slipper han den ut I Eskeled. En mot en mot Kitolano inn I 16. Runder han. Og så kommer skuddet, men det elendig fra Eskeled. Det var nok kanskje muligheten de ventet på. Ja, det ble det triste som skjedde I Aalesund. Folk klapper her, for det var en helhjertet innsats fra Christian Jonsen sine gutter, men det ble bare ett poeng for Karlsbakk og Co.